Gunnar Sæbø fra Sjøvegan er en dikter som bruker sosiale plattformer på internett for å dele sin kunst. Diktene har slått godt an på blant annet Facebook, hvor han høster stor skryt for diktene sine. Ja, da vil jeg starte med å lese et lite dikt som heter Sjarken. Et symbol på håp og tro når det er fint vær om morgenen og skipperen er på tur ut fjorden, så er det mange ting man kan tenke på. Sjarken. På tur ut fjorden i sakte fart. Håpet er helt klart til stede. Tidlig på dagen, en herlig start, en spenning blandet med glede. Lys og natur for en arbeidsplass, ingen kan ha det bedre. På tur mot feltet, inntrykk av mass, opplevd av brødre og fedre. Å være en del av en storslått arv, mange har seilt samme rute. Som bønder har dyrka med plog og harv, er fiskeren sin åker her ute. På dager som denne med blankstilla fjord, idyllen kan ikke beskrives. Langt inn i sjela er glede så stor, gjett om skipperen trives. Tro på at turen vil bringe hell, opplevelser som man kan minnes. At været vil vare til sent på kveld, tro på at flaks enda finnes. En tur med sjarken vinterdag, helt uten vind på havet, vil gi deg et indre velbehag, en fin og verdifull gave. Sjarken, et bilde på håp og tro, der den glir sakte i vannet. For oss som velger å bygge og bo i ytterkanten av landet. Kan du fortelle meg litt om hvordan du begynte med de her diktene? Jeg har nå likt å skrive dikt i mange år, og andre tekster også for den del. Men akkurat når det gjelder på Facebook og de innleggene som jeg har lagt ut der, så har det vært forskjellige ting som har inspirert, og så har jeg tenkt, ja, noe kan jo jeg legge ut for at folk skal ha det hyggelig. Og jeg har fått veldig mye positive tilbakemeldinger på det, og så har jeg nå gjort det da noen ganger. Ja, og hva er det du skriver om på i de her diktene? Hva er det diktene handler om? Det er jo forskjellige ting. Det første jeg skrev, eller la ut da på Facebook, det handler om det å si det mens folk er der. Rett og slett å si til folk du møter, hvis du synes de har gjort en grei jobb, så si det mens de er der. Plutselig kan det være for sent. Og det er lurt å si fine ting når man har mulighet til det. Og det var tanken med det da. Det heter Så si det da vel. Gunnar Sæbø, hva betyr det for deg å kunne lage de her diktene? For meg så er det jo litt mentalhygiene selvfølgelig å skrive. Men det er også sånn at i disse tider når man har litt god tid om kveldene, så er det flott å kunne ha noe å gjøre. Og jeg er litt rastløs av meg, og jeg liker å holde på med noe. Så da er det, hvis det blir veldig stille, så tar jeg fram mobilen og så leser jeg inn et lite dikt. Og så går det nå en liten stund med det. Og som sagt så liker jeg at andre har det bra. Så håper jeg jo at folk liker det. Ja, og i disse koronatider så er det jo kanskje en utfordrende tid for mange, og da er det vel tenkelig at noen tar inspirasjon ut av de diktene du legger ut på Facebook og blir glad ut av dem, kanskje? Jeg har fått hyggelige tilbakemeldinger, og det er selvsagt ikke alle sikkert som synes det her er så bra, og de kan jo scrolle over. Men for de som jeg har hørt ifra, så har det vært veldig mye fine tilbakemeldinger, at ja, det gir dem noe, og det gir jo meg inspirasjon til å gjøre enda flere ting også. Men først og fremst så er det for min egen del at det er rett og slett å spre ut noe jeg har laget. Du har jo holdt på med å skrive dikt i 20 år, nevnte du tidligere. Hvor lenge tror du at du vil fortsette med det? Det blir vel ikke med det første? Jeg har ikke tenkt så langt hva tid jeg skal slutte med det, men det jeg vet er at i høst så skal jeg og så Inger Kristin Hognestad, vi skal gi ut en ny diktbok som heter Himmel og hav og oss imellom. Og da er det med bildene hennes og tekstene mine, og det gleder jeg meg til, så i alle fall fram til jul. Hjemmekontor. På kjøkkenbordet står laptopen klar. I stua har fruen kontor. Åpent landskap er det vi har. Her kom vi jobbe og bor. Med flimmer fra skjerma, prat i mobil, går dagen så fint og lett. Facebook og Snapchat kan få fram smil. Dette er framsynt og rett. Arbeidsmiljø med flat struktur, snart omstrukturerer vi.
Det kreves nok en hestekur med tanke på ny strategi. En skal bli sjef for personal, den andre for økonomi. Tillitsvalgte er sint og gal, har alt for lite å si. Ledermøter, det må vi ha, der begge får avlagt rapport. Hva går dårlig og hva går bra? Vi tar opp smått og stort. Verneombud må straks på plass. Vi leier inn konsulent. Ekstern ekspertise trengs av mass og kan ikke settes på vent. Snart er det slutt med hjemmekontor. Vest ble det noe gjort. En arbeidsplass som har vokst seg stor, men nå søker alle seg bort. Jeg lengter bort fra hula mi. Kolleger på jobb er et savn. Jeg vet ikke lenger når jeg har fri. Nå flyter og har et navn. Hjemmekontor.